14. vi har i dag, eller det er vel det? 14. november. Ja. Ja. Galskap at det ikke er egen sykkelpassering gjennom akvadukten. Du kan jo ikke bruke fotgjengerpasseringen for å komme opp dette. Uten å så løfte sykkelen og løfte foten opp på fotgjengerfeltet. Og det er jo ikke aktuelt med oss. Så egentlig er det fullstendig galskap at det ikke er tredje hål for syklister. Enten det, eller en oppkjøring til fortauet. For det går ikke an å gå av sykkelen for å komme seg opp på fortauet. Sånt gidder vi jo selvfølgelig ikke. Dette er kanskje siste sykkeltur i dag. Kanskje jeg skal på karaoke i kveld? Kanskje. I morgen reiser vi mot Norge. Hva? Nei, ikke noe spesielt. Åh,
Og jeg trente på en... Tenkte jeg skulle lage en video, så tenkte jeg trene litt på stemmeleie. En god del mer til for å få lyd på, for. Men hadde hatt det sånn etter sånn som Christian har, som GoPro, der går det an å koble lyden til skikkelig. Bruker du lyd på sånn kamera som dette, så blir det bare støy. Jo, det er jo i teorien lyd, men du klarer aldri å høre hva som blir sagt da, for alt forsvinner i støy. Vindsus, klirring, ja. Kristoffers klirring. Jeg forstår. Jeg tror nok at for eksempel en GoPro av sånn skikkelig kvalitet gir litt bedre lyd. Det gjør han nok.